Holmenkollvinneren fra sist vinter var en av de aller beste i kvalifiseringen, med 139,5. Og hopper igjen Godzilla, og kan fort ta den eneste av polakken. Godzilla hopper utrolig bra, han har sin egen måte å komme i posisjon opp i tilløp på 139 meter. Ja, det vil være ledelse, det vil være ledelse. 3x19 står han igjen med. Det er halvpoenget bedre enn Frightong som har en fordelig ledelse. Det er bra balans på foten før han justerer seg i seg. Finner balans på foten, og så justerer han seg opp til å være i riktig posisjon. Og da sitter han aggressivt, sånn som han skal gjøre, men i bra balanse. Trykker han ned. Avslapp av fot. Blir en halv meter seg, spiller ingen rolle. Kraften er da likevel inn på hoppet, og han har fin lyftningsøve. Og vi får opp det som interesserer mest, poengsummen 145,3 på Zyla.